Mitt navn er Eva Rose Furmyr. Jeg har jobbet som fødselsfotograf i 20 år. Denne veien her har jeg kjørt mange ganger. Som regel midt på natta, så hører du beskjed at nå er fødsel. På disse 20 årene så har jeg sett en stor forandring. Vi har blitt litt reddere. Det er litt mer angstfullt det å tenke på fødsel. Dette er forskjellige fødsler som jeg har hatt. Litt sånn naturlige fødsler som jeg tenkte kunne være fint på veggen her. Jeg har så lyst til at flere damer skal få bedre fødsler, men jeg ser at de ikke får det hvis de ikke får nok informasjon. For da blir det til at de vil ha keisersnitt fordi de er for redde. De vil bli igangsatt fordi de vil ha en tidspunkt der de ser at ja, men nå, jeg vil ha babyen min innen torsdag. Men det er ikke sånn det fungerer, og det er ikke sånn det blir bra fødsler. Vi er nødt til å begynne å prate høyt om å prøve å få naturlig fødsel til å bli et fokus igjen. Jeg så når søstren min ble født hjemme når jeg var 7 år gammel. Jeg synes det var helt fantastisk fint å se. Mitt mål har vært i de siste 10 årene å få ut mer informasjon om fødselen. Vise kvinner hvor fantastisk fint en fødsel kan være. Og kunnskap, det fremmer en god fødsel. Så her, akkurat i dette badekaret her, så ligger hun og føder vektløs i vann. Hvis du er klar over de forskjellige tingene som kanskje kan gå galt i løpet av en fødsel, så blir ikke du så redd når det skjer, fordi du bare, oi, det har jeg hørt om, ok, det har jeg lest, eller det har jeg sett. Er mor stresset og utslitt og hatt det jævlig og mistet seg selv, så kan du få traume. Hvis du føler at du har hatt kontroll, du føler at du har hatt din mestringsfølelse etterpå, så ser jeg hvor mye enklere det er med tilknytninger til barnet etterpå. Her må vi ha inne på badekarrommet. Se. Ja! Jeg kjørte rundt hele landet. Og jeg fikk høre hvordan fødselsomsorgen er rundt om i landet. For det som skjer da, det er at enda flere sykehus blir lagt ned. Vi hadde 150 sykehus for, jeg tror det er 10 år tilbake eller noe. Og nå har vi 50 igjen. Hvis du skal sette deg i en bil og du skal sitte der i 3 timer, og du vet ikke om du kommer til å rekke frem, du vil ikke skape en ro i kroppen din. Så det er viktig at folk som velger å bo på bygda, de skal ha et alternativ også. Dette her er et barn som skal du ta med deg videre ut i verden. Så det er så viktig å ha en god start, rett og slett. Jeg måtte bare sjekke, for nå ligger det en dame på Ahus med rir. Det går ganske rolig der enda, men veldig snart så skal jeg på fødsel. Og det er det råeste som finnes i hele verden. Det er ingenting som føles bedre når jeg er på vei til en fødsel.